den største forskjellen fra jeg startet blogg i 2009 og frem til i dag, det er nok den at jeg har jo blitt voksen, og jeg er veldig trygg på meg selv per i dag, og spesielt etter at jeg ble mamma selvfølgelig, det gjør noe med deg da. Hei! Hei. Velkommen! Bloggen min tok jo av ganske tidlig, så jeg fikk en liten sånn overraskende pangestart. Jeg hadde jo aldri trodd at den skulle bli så stor. Men det ble den, for brått var fotballfrue en av landets aller største bloggere. Jeg var jo liksom fotballfrue en gang, men jeg føler at jeg var kanskje litt mer den ikke så voksne delen av meg da. At jeg har vokst litt fra det, rett og slett. Men det virker jo som det alltid kommer til å henge litt ved meg da, og det er helt greit. Caroline Bergen. I år ble hun hedret med æresprisen under Vixen Awards. At jeg har fått utvikle meg veldig på den reisen her. Noe som gir henne inspirasjon til å fortsette i mange år til. Ja, det blir 10 nye år, det er klart det. Jeg er ikke sånn veldig jetset fest- og event-jente. Det har jeg vel egentlig aldri vært. Jeg trives veldig godt med å bare komme hjem på kvelden og roe ned her sammen med jentene og Lars Christian, og det synes jeg er så deilig. Her er vi kontoret ute. Altså, vi har jo landet, og det kjente jeg var så deilig da vi bestemte oss for å flytte til Sarpsborg. Vi får jobben gjort. Og nå har vi jo brukt 2 år på å bo oss litt inn i huset, og nå kjenner jeg liksom at det er huset vårt og hjemmet vårt, og det kjennes veldig fint. Her er soverommet. Jeg tror nok det inntrykket folk har av meg er at jeg er veldig sånn ordentlig og pertentlig og sånn. Og selvfølgelig, det er jo en side av meg som er det, men jeg er jo bare et menneske. Jeg er jo altså, glad i å fjase og tulle litt og herregud, ja. Vi ønsker å ha deg med i Jesus Christ Superstar, og det er jo helt grått. Og det er nettopp den litt mer avslappet Caroline hun ønsker å vise i bloggerne denne vinteren. Jeg har jo en litt sånn teatralsk side, og jeg har jo begynt å spille teater igjen. Så jeg synes jo at det er fint at jeg kanskje får vise den litt sånn, for jeg er jo litt rar. Og det kommer kanskje ikke fram på bloggen da. Man trenger ikke være rar for å synge. Nei da, men hvordan skal jeg få, nå skulle Lars Christian vært der. Nei, du kan alle barnesanger som finnes i hele verden. Utenatt. Men det er det som gjør meg litt rar? Ja, så er det sånne småtteri, men det er det rareste. Når du sitter og synger, vi skal biltura når du synger for Nelian her. Her er rommet til Nelian. Altså, man vet jo aldri hvor lang en bloggkarriere er, og bransjen er i utvikling hele tiden. Så jeg håper at jeg kan finne noe annet i tillegg som er enda mer langsiktig da. Og mye tyder på at ekteparet er på god vei mot nettopp det, for nylig lanserte de et nytt treningskonsept på nett. Og så håper jeg selvfølgelig at vi bare blir boende her. Og så har jeg planer om å være gift med Lars Christian resten av livet.